Velkommen tilbake til del nummer 12 i Lær å spille piano, en nybegynneropplæring, trinn for trinn. Jeg tar utgangspunkt i Carl Bertil Agnestig sin lærebok, Vi spiller piano, og den får dere kjøpt på nettet på Noteforlagets hjemmeside, eller dere får også kjøpt læreboka på en fysisk notebutikk. Og jeg henstiller igjen at kopiering er strengt forbudt. Og jeg legger linkene under videoen her, så dere kan få gå inn og bestilt dere læreboka. I dag så skal dere få et nytt leie for hendene. Her så ser dere at det står en B. Der kalles det en B. Det vil si at spiller dere en H, så skal dere spille en svart en. Da skal den ned, altså... Her en vanlig H, dere husker, C, D, E, F, G, A, H, C. Her så blir det H-en din skal ned. Og det samme her også. H-en skal ned. Men så vil også hendene få en helt annen posisjon enn hva de har hatt før. Vi tar utgangspunkt. Fordi at når dere ser at det står en B foran, så går den en helt annen toneart. Det vil si at den går i F-dur. Og det vil si, da begynner dere på F, G, A, H, eller B, C, D, E, F. Og jeg gjentar igjen. F, G, A, H, B, C, D, E, F. På venstre hånda blir det F, G, A, B, C, D, E, F. F, G, A, B, C, D, E, F. Og det vil si at hendene får en ny posisjon. Høyre hånda får F-en på tommeltotten. G-en på pekefinger, A på langfingeren, B på ringfinger og C på lillefinger. Gjentar. Tommeltott på F, pekefinger på G, langfinger på A, ringfinger på B og lillefinger på C. I venstre hånda blir det lillefinger på F, ringfinger på G, langfinger på A, pekefinger på B og tommeltott på C. Gjentar igjen. Lillefinger på F. Ringfinger på G. Langfingeren på A og pekefinger på B og tommeltott på C. Vi begynner med nummer 46 som heter for raske på. Her ser dere som sagt at det er en B, og det vil da vil si at det er en B for H. Her er den. B for H. Jeg skal ta, dere ser at den går i fire fjerdedel. Det står et firetall her. Da skal dere telle 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Og så står det to prikker som betyr gjentagelsestegn. Her er det da C og F i bassen, og da skal ikke telle sånn. 1, 2, 3, 4, spill 2, 3, 4, spill 2, 3, 4, spill 2, 3, 4. Og gjentas igjen. Her ser dere, dere må oppse på at den skal skifte til E her. Da skal spill hele sangen med høyre hånd, så får dere høre her nå. Da teller jeg samtidig. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Gjentar igjen. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Så venstre hånda, da blir det sånn. 1, 2, 3, 4.
tre, fire. En, to, tre, fire. En, to, tre, fire. En, to, tre, fire. Så skal jeg spille hele sangen så folk hører. Over til nummer 47, som heter for klokkene. Den går også i F-dur, det vil si at det står en B foran, og det vil si at H-en skal ned et halvt trinn, og det blir en B. Altså, dere skal spille et svart igjen. Dere ser det står et totall, det vil si at sangen går i to fjerdedel, og det vil si at dere skal telle to i hver takt. Skal ta og telle gjennom sangen en gang, så får dere høre. Og da teller jeg høyre hånda først. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2. Pause bort. Tar jeg teller venstre hånda. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2. 1, 2. 1, 2, 1, 2, 1, pause bort 2. Og da skal jeg spille høyre hånda, så får dere høre, og jeg skal telle samtidig. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Skal jeg spille venstre hånda, og gjøre akkurat det samme, og jeg skal telle. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, bort. Så skal jeg spille hele sangen, så får dere høre. Som heter for til Paris. Den har dere vært borte tidligere i C-dur. Da spilte dere den her. Ikke sant? Dere begynte her. Nå står det en B foran. Det vil si at dere skal spille den H-en her et hakk ned. Altså det vil si senka et halvt trinn. Da blir det en B. Altså H og et halvt trinn ned blir en B. Og da går den i F-dur. Dere ser at det står et totall der, og det betyr at sangen går i to fjerdedel. Og da skal jeg ta tellinga på det. Og det er ikke hele til Paris, men litt da. Da er det sånn. Da er det 1 og 2, 1 og 2, 1 og 2 og 1 og 2. Venstre hånda teller jeg der. 1 og 1, 2, 1, 2 og 1, 2 og 1. 2, 1, 2. Skal spille høyre hånda på telling, så får dere høre hvordan den blir. 1 og 2, 1 og 2, 1 og 2 og 1 og 2. Så skal jeg ta venstre hånda samme nå. Det blir 1, 2 og 1, 2 og 1 og 1, 2. Da skal jeg spille hele til Paris og folket hører. Regel nummer 1, det er alltid å se på om dere ser et fortegn. En sånn B kalles et fortegn. Og ser dere det, så vet dere det at sangen går i F-dur eller i en molltoneart. Her så går den i F-dur. Neste sang, nummer 49, den har ingen fortegn. Det er ikke en B foran. Det vil si at vi skal tilbake og spille i C-dur. Det vil si en C-dur. Dere ser, den går i fire fjerdedel. Det vil si at i hver takt skal vi telle til fire.
Og så ser dere det at det står en enslig takt foran. Hvis dere tenker at den siste takten, den der ser dere i venstre hånda at det bare tre toner. Det går ikke, det mangler jo en tone for å få fire. Da skal den tonen her liksom på en måte siste tonen i den takta der. Det vil si at dere teller 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Og så 1, 2, 3, 4, spill. Da skal dere telle opp, da skal dere på en måte telle inni dere. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 og 1. Og da skal jeg ta telle gjennom høyre hånda en gang, og så venstre hånda etterpå. Da teller dere på en måte inni dere. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 og 1, 2, 3, 4 og 1, 2, 3, 4. Ligg 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 og 1 og 2 og 3, 4. 1, 2 og 3, 4. 1, 2, 3, pause, 4. Venstre hånda blir sånn. Da teller dere inni dere. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ligg 2, 3, 4, 1. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Pause der. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, og så ferdig. Og da skal jeg spille høyrehånda på telling, så får dere høre hvordan den høres ut. Og da teller jeg først. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, og 1, 2, 3, 4, og 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, og 1, og 2, og 3, 4. 3, 4, 1, 2, 3, 4. Og så blir det venstre hånda. Da blir det 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Da skal jeg spille hele sangen. Da teller jeg først. 1, 2, 3. Den en kjent sang for de aller, aller fleste av oss. Den heter for lille postbud. Regel nummer 1. Sjekk jeg. Det står en B her. Det vil si sangen går i F-dur. Og det vil si H-en skal senkes et halvt trinn. Og det blir en B. Altså en svart. H blir en B. Sjekke videre. Sangen går i tre fjerdedel, og den begynner med en opptakt. Det vil si at de tonene her hører egentlig med i takta før. Og da teller vi 1, 2, 3 og 1, 2, 3, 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 1, 2. Og så er det pause på treene her da. Venstre hånda teller sånn. Da blir det pause, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1 og 2, 3, 1, 2, pause, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2 og 3 og 1, 2, 3. Skal jeg spille høyre hånda, og så skal jeg telle samtidig. Da teller jeg inni meg, eller teller litt høyt, 1, 2, 3 og 1, 2, 3, 1, 2, 3 og 1, 2, 3,
1, 2, 3 og 1, 2, 3, 1, 2, 3 og 1, 2, 3, 1, 2, 3. Samme skal jeg gjøre med venstre hånda, telle, og nå får dere høre. 1, og da teller jeg først. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, og 1, 2, 3. Og da skal jeg spille hele sangen i sin helhet, og så får dere høre.